Ja, da vi snart på toppen på Skagsvolla, så da gir jeg ordet til Tuva. Hvordan har turen vært så langt? Bra, men pappa bare løper rett foran. Ja, blir du sliten at jeg løper, eller? Ja. Ja, men du løper jo ikke. Jo. Du, nei, du tok livet med ro. Du løper litt. Ja. Ja. Ha det. Så, hvordan går det med deg? Helt topp. Helt topp. Leitur. Ja, fint. Fin utsikt. Genialt. Da det bare litt igjen. Ja, ja. Ja. Da begynner du da, så kommer jeg løpende. Ja, skal jeg løpe først? Ja, da løper du først. Ja, da det fjellighet der oppe også. Og her ser vi Lars på en rolig tur opp på Skagsvolla. Han har et rolig tempo. Nå er vi oppe ved Skagsvolla, pappa. Hvordan har turen vært så lang? Skulle nesten tro du har lært å snakke etter faren din. Vlogging. Turen har vært helt strålende. Nå starter turen bortover Eggen, og så skal vi ned etterpå. Reimann har kommet ut og øker farten betraktelig når det går nedover. Det gikk jo veldig tregt oppover, eller? Ja. Ja. Og dette her er utsikten. Ståle, hva synes du om denne turen? Kjempeflott tur. Nydelig natur. Ja, det er bra. Deilig vær også. Sola skinner også, vet du. Toppers. Sola skinner over. Ja, ha det. Nå er vi på Skagsvolla. Det er en fantastisk utsikt her. Det er sånn hele veien. Der er pappa, og der er Ståle. Tagning 1. Tagning 1.